Det var gult kort på Jønak og spill nummer 15, Kenneth Andreasen. Og fra Aka Arena har det nå blitt 4-1 til Er dette for noe tull, dommer? Må ikke fly frem, nummer! Hvis du ikke sprenger den! Det er enda langt igjen. Jeg håper du legger til! Nei, jeg får jo legge til.